Hallo, da ønsker jeg hjertelig velkommen til Nordkapp Festival 2014. Dere klar? Dere klar? Det fotballgruppa som arrangerer festivalen for sjette året på rad. Jeg synes vi skal gi fotballgruppa en applaus for å lage folkefest for oss. Og en stor takk til festivalkomiteen også, som har gjort en kjempejobb. Så vil jeg overlate ordet til ordføreren vår, Kristina, som skal holde den offisielle åpninga. Vær så god, Kristina. Tusen takk, Odd. Da må jeg si kjære alle sammen. Selv om det akkurat nå ikke er så varmt som det var i går og forleden dag, så vet vi jo at juni måned innleder i overveiende grad sommeren her i Nordkapp kommune. Og det har vi fått merke hittil i år, heldigvis. Ikke minst i går, da det lå to store og en liten cruisebåt i havna, i tillegg til selvfølgelig Hurtigruta, som har daglige anløp til oss. Det gjør juni måned i Nordkapp kommune spesiell. Da startet for alvor cruisesesongen, og i går merket vi det for første gang i veldig stort monn, med et yrende liv i gatene. Juni måned betyr i Nordkapp-samfunnet også Nordkapp-festival. Og i år skal vi holde Nordkapp-festival for 39. gang på rad. Da er det både faste innbyggere og mange gjester i Nordkapp kommune som tar til gatene og til utstedene og går ut i de offentlige fellesrom for å ha det artig og kanskje feire sommeren i lag. Ofte så sier vi at Nordkapp kommune er en reiselivs- og fiskerikommune. I det siste så har vi begynt å snakke om en petroleumskommune i tillegg. Av og til så snakker vi om Nordkapp kommune som en kulturkommune. Jeg mener at vi også kan snakke om Nordkapp kommune som en av Finnmarks største vertskapskommuner. Felles for våre næringer er at vi er i stor utstrekning må bedrive vertskap, ikke bare om sommeren, veldig mye om sommeren, men faktisk året rundt. Reiselivet er selvfølgelig toppen, altså sommeren er toppen fordi at reiselivet har topp om sommeren. Men også til andre tider på året, om vinteren, om høsten, har vi en økende grad av reiselivsaktivitet i vår kommune. I tillegg så er det jo sånn at fiskeriene, maritim virksomhet for øvrig, også fordrer oss i forhold til å være godt vertskap. Vi er vertskapskommune for fiskeflåte, og vi er vertskapskommune for annen flåte som kommer til våre havner, både i Honningsvåg og rundt omkring på øya, fordi at de skal ha tjenester. Og vi er en god vertskapskommune, vil jeg påstå. Hver dag, året rundt, så bedrives det vertskap. På utesteder, på hoteller, på serveringssteder, på infrastrukturbedrifter, såsom havna og andre steder i kommunen. Det å være et godt vertskap betyr jo selvfølgelig at man må, alle våre gjester forventer jo at vi skal løse deres grunnleggende behov, som er det grunnleggende behov alle mennesker har, nemlig god mat, eller mat og søvn. Men så er det jo sånn i anno 2014 at
det å løse grunnleggende behov ikke er tilstrekkelig. I tillegg så må man faktisk gi tjenester som avler gode minner hos den enkelte. Det er det å løse grunnleggende behov sammen med å gi gode opplevelser som gjør oss til en god vertskapskommune og et godt vertskap. I 2014 så er vi så heldige at vi har fått kanskje vår største oppgave noen gang innenfor vertskap, nemlig Arctic Race of Norway, som skal komme til oss i august måned, 14. og 15. august. Jeg har tristet meg til å invitere til stor folkefest. Og i visshet om at dette samfunnet kommer til å levere i august, slik man gjør om sommeren og slik man gjør året rundt. Men nå skal vi jo først være vertskap for årets Nordkapfestival. Det kommer utover uka, er jeg sikker på, og all erfaring tilsier, til å være en tiltakende mengde folk på byen, tiltakende mengde gjester i vår kommune. Ikke minst takket være klassetreffene som er blitt en tradisjon i kommunen. Jeg ser festivalkomiteen i festivalavisa sier at vi har et veldig tradisjonelt program. Det betyr jo at det er et program og programposter for noen og enhver, for barn, for unge, for kvinner, for menn, og det var altså ikke en uttømmende liste. Men jeg registrerer med glede at en gammel god tradisjon er gjenopptatt i årets program, nemlig blemmeball for alle som er så heldige at de får lov å gå Nordkapmarsjen. Og jeg vil samme åndedrag ønske de som skal gå Nordkapmarsjen god marsj og lykke til opp til Nordkap. Ja, gi dem en applaus. Jeg vil bare til slutt takke HTIF fotballgruppa for nok en gang å ha stilt opp og være arrangør for Nordkapfestivalen 2014. Så vil jeg ønske både innbyggere og gjester gode opplevelser under Nordkapfestivalen 2014, og med disse ord så erklærer festivalen for åpnet. Da sier vi tusen takk til Kristina for fine ord. Så vil jeg overrekke en liten blomster her som takk for innsatsen. Og så skal vi få litt mer underholdning av Nordvågen skole- og ungdomskorps, som skal spille en melodi for oss. Jeg vil samtidig takke dem for at de gikk i tog foran oss i dag, nei, bak oss i dag. Tusen takk. Så dere skal få en oppmerksomhet senere. Var det så godt de ble Thank you.
Mens vi venter på det første kunstneriske innslaget, så skal jeg ønske alle sammen hjertelig velkommen. Og vi skal ta bare noen sånne praktiske opplysninger. Vi gjør unna hele den offisielle seremonien her med taler, også dem som har ansvaret for avdukingen. Når vi ferdig med den delen, så går vi bort og foretar avdukning først på hav, som lengst unna, og så blir det is. Så går vi hit, dem som har lyst til det, og får et glass champagne eller noe uten alkohol. Så da gjør vi klart til det første kulturelle innslaget. Det to jenter, de presenterer seg selv. Vær så god. Og det her andre gangen vi synger foran folk. Den første gangen var på Nordkap, som var på torsdag. Og nå skal Nina på takk. Vi skal synge en sang av Ed Sheeran som heter Icy Fire, som ble laget til filmen The Hobbit eller Hobbiten. Watching over during the sunset. This is to end in fire, and we should all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out. Hollowing souls.
och Ina Andersen och Helene Robertsen. Tack till dem och kan följa oss en stor tack till Per Inge Jensen, som de flesta av er känner från förr. Så, kan förtjäna en applåd. I tillfället någon inte vet hvorfor de är här, att det var bara någon som fök förbi och hört att de nämnde champagne, så tänkte de, här går vi in. Så är det alltså i öppning av de två sista skulpturerna i Versum Origo. Och då är ordet Kristine Hansen, ordförer i Nordkapp kommun. Varsågod. Da er det en, både en glede og en ære for meg å ønske hjertelig velkommen til denne åpningen. Åpningsprogrammet er jo for så vidt ikke stått på trøkk, men dere har fått det referert herfra. Jeg skal bare på vegne av kommunestyret og formannskapet som har gjort de nødvendige bevilgninger og sørget for de nødvendige innretninger, si at det er en gledens dag at vi nå får fullført prosjektet, det vil si at det er litt grann igjen, men de tre hovedkomponentene i dette store prosjektet er på plass og skal avdukes i dag. Og det blir jo veldig spennende, og jeg gleder meg å se skulpturen. Utover det så skal ikke jeg si så mye annet enn å ønske oss en god opplevelse og en god stund både her og ute og når vi kommer tilbake her. Fordi at jeg har tenkt å overlate ordet til Marit Tjernstad, som er politisk leder for oppvekst og kultur, og jeg synes jo at dette i stor grad er kultur, så jeg bedt hun om å si det som ellers skal sies på vegne av Nordkapp kommune i dag. Så vær så god, Marit Tjernstad. Leder for oppvekst og kultur skal altså på vegne av kommunen være med på avdukingen av skulpturene Is og Hav, som er en del av prosjektet Versum Origo av skulpturene Odin Øystad og Line Gjerner. Den første av de tre skulpturene, Vind, ble avduket i 2011 og så plassert i Vågen Park. Dette er et svært spennende prosjekt. Selv har jeg ikke fått fulgt prosjektet eller kunstnerne over tid, men jeg forstår at de har en tilnærming til stedet og historien som er litt uvanlig. Ideen bak prosjektet har imponert meg, og jeg er sikker på at Nordkapps befolkning og alle besøkende vil ha enda større glede av å promenere i Indre Havn fra i dag. Ideen med å plassere skulpturer i Sjøgata kom i forbindelse med at Nordkapp kommune gjennomførte en oppgradering av infrastruktur i Indre Havn i Honningsvåg, og det ble anlagt en ny ferdselsvei for gående i Sjøgata. Som ledd i oppgraderingen og prosjektet opprustning av Honningsvåg sentrum skulle det plasseres tre gallionsfigurer i granitt langs den nye promenaden i Indre Havn. De skulle plasseres slik at de dukker opp langs, eller rundt en bygning eller på en kai. Og det skulle være spennende å bevege seg langs Sjøgata, noe vi er helt sikre på at det blir. Vi tror også at granittskulpturene vil være med å styrke fortellingene om Honningsvåg. Nå er de tre gallionsfigurene på plass og skal representere fortid, samtid og fremtid. Målet med skulpturene er at de skal materialisere fragmenter av historien fra et samfunn som har mistet hele sin synlige førkrigskulturarv. De skal fortelle og representere elementer og beskrivelser av førkrigs-, etterkrigs- og samtidshistorie, samt gi assosiasjoner til fremtiden. Det ligger også noe symbolsk i at det i år er 70 år siden at Honningsvåg ble brent, og minner oss om at vår synlige førkrigsarv gikk tapt med unntak av kirka.
Med stort pågangsmot har samfunnet klart å reise seg. Og vi håper at gallionsfigurene vil bidra til å bygge opp under uttrykk av identitet, håp og tilhørighet når vi promenerer i sjøgap. Den første skulpturen Vind er laget i granitt og hentet fra vår egen øy Magerøya. Og gitt av Nordkapp kommune til befolkningen i anledning kommunens 50-årsjubileum i 2011. Ut fra opprinnelige fremdriftsplan skulle skulpturprosjektet være avsluttet samme år, men som kjent har prosjektet trukket ut i tid, blant annet som følge av at det var relativt tidlig ble konstatert at det var svært utfordrende å finne tilfredsstillende steinkvalitet på Magerøya til de to gjenstående skulpturene. Men fordi kommunen mente at skulpturprosjektets intensjon var svært god, og at prosjektet ville gi Sjøgata det ekstra løftet for at området skulle fremstå som en perle i Honningsvåg sentrum, var det viktig å finne gode løsninger som ville føre til at prosjektet kunne fullføres som planlagt. Det ble bestemt at ferdigstillelsen av skulpturene Is og Hav kunne realiseres i Kina med lavere kostnadsramme, men i tilsvarende kvalitet. Med god hjelp fra Finnmark fylkeskommune har vi endelig klart å fullføre prosjektet, og vi håper at skulpturene bidrar til at Honningsvåg sentrum fremstår som enda mer attraktivt og bygger opp vår egen stolthet og vekker våre gjesters nysgjerrighet. Vi vil gratulere Line Gjerner og Odin Øystad med avdukingen av skulpturene Hav og Is, og vi takker for deres iherdige innsats for å få dette til. Takk også til alle som har bidratt, en spesiell takk til Finnmark fylkeskommune. Jeg er stolt over å kunne stå her i dag og representere Nordkapp kommune og overrekke Hav og Is skulpturene til befolkningen. Hjertelig velkommen til avdukingen. Vi håper at skulpturene Vind sammen med Hav og Is inspirerer og nører opp under troen på en god fremtid, drømmen om et godt liv og viljen til å bygge samfunn og videreføre kulturarven. Jeg ønsker at kunstnerne Odin og Line kommer opp og mottar velfortjent blomster. Skjedde i hvert fall en av dem som bare klarte å finne en stein på Magerøya. Det var Odin Øystad. Måtte han hente resten i Kina. Men sånn er det. Det har vært, holdt jeg på å si, et langt svangerskap. Det vises heller ikke på kunstnerne. Men og Marit var litt inne på det, oppstarten av selve prosjektet. Og i den tiden var det han Leif Gustav som var teknisk sjef og som tok initiativet blant annet til å få etablert promenaden. Vann og kloak skulle bort av Indre Havn, og det har de faktisk klart. Og man etablerte like godt en promenade. Når da prosjektet med tre gallionsfigurer dukket opp, så var gallionsfigurene og ideen rundt hele den delen et etterinitiativ fra han Odin, som siden 2005 hadde hatt en tilknytning til Magerøya gjennom bussen til han Knut Erik, som han også hadde ansvaret for. Jeg tror han Odin har opplevd en kommune som har tatt godt imot ham, og vært stått på pinnen, vi kan bruke et sånt ord. Jeg skal komme mer inn på det senere. Men med de her ordene så overlater jeg ordet til
kunstnerne Odin Øystad og Line Gjerne. Vær så god. Tusen takk, Stig, og tusen takk, ordfører og Marit. Der er du. Og så vil jeg si tusen takk for fantastisk musikkinnslag. Og kjære befolkning, gratulerer med dagen. Det er utrolig hyggelig å stå her oppe nå og vite at det står to skulpturer til. Og forhåpentligvis så skal de stå der i evig tid. Vi skal i hvert fall slite litt, de som har lyst til å gjøre noe med det. Jeg vil si et par ord akkurat om prosjektet. For det har jo, som Stig nevnte, og også ordføreren, det har jo vært en lang reise. Disse skulpturene har jo bare reist over havet fra Kina, men vi har reist litt lenger. Det var under, som Stig sa, så var det jo under filmfestivalen og avdukingen av Bysten av Knut Erik, at ja, en del av disse tingene som på en måte startet opp etterpå, formet seg fordi jeg fikk etter hvert se filmen på Haug i havet. Og i den filmen så er det tre sterke damer, og det er vel også en bestemor her, tenker jeg, til Åseliv, som hadde en viktig plass i filmen, og de fortalte mye om gjenreisningen og tiden både før, under og etter krigen. Og det var såpass sterkt at jeg hadde tenkt en god stund på å jobbe med et prosjekt med gallionsfigurer, men da skjønte jeg plutselig hvor de måtte havne hen. For den kraften som disse damene fortalte om, og møte med befolkningen og den enorme viljen til å søke tilbake til det stedet de kommer fra. Den identitetsfølelsen, den var noe av det voldsomste jeg har opplevd og fortsatt har opplevd. Den er unik. Og disse tre skulpturene skulle på den måten kunne identifisere litt av den kraften som ikke bare damene, men også alle gutta gjorde og fortsatt gjør for å bygge det samfunnet som er her oppe. Nå er det jo da tre figurer, og den ene representerer da fortid, is, og hun er fremstilt på en måte sånn at hun kjemper seg gjennom isen, eller kommer ut av isen, og blir til. Så det blir på en måte et bilde på kampen for tilværelsen, som jeg opplever er veldig sterk her. Og kampen for å komme tilbake, det blir på en måte et bilde på den gjenreisningen som skjedde. Så har vi hav, som blir samtid, og som Line på en måte har jobbet aller mest med. Og den representerer da mye standhaftigheten og utholdigheten. Kampen med havet, i havet, og samtiden og forandringen som skjer for et samfunn som mister for eksempel kontakten med havet, med fiske som har vært i tusener av år, og som må finne nye veier med havet på nye måter i en ny tid. Den symboliserer både styrken i havet, skjønnheten i havet, mykheten, men også det å kunne stå an av. Så vind er jo på en måte, som vi allerede har satt opp, det er jo fremtidsvisjonen, den hele tiden formbare fremtiden. Så den forandrer seg jo hele tiden, og der er det jo en vilje til å forandre, og vilje til å se nye muligheter. Så ja, vi er vel på en måte veldig godt fornøyd selv. Jeg vil si det at det å være i Kina var utrolig spennende. Skjønte ikke et ord av det som foregikk der, men vi jobbet standhaftig selv med disse figurene på ganske rekordtid. Så nå er jo da alle tre figurene håndhugget, og det er jo ikke så veldig ofte at skjer i dag, at det er bildhuggerne selv som håndhugger skulpturene. Så dere har fått et unikt prosjekt. En liten ting til, og det er jo det som
som Kristina nevnte, det kommer noe til neste år. Så vi satser på å prøve å få ferdig til 40-årsjubileet for Nordkapp-festivalen. Og det er disse reliefene som blir bindeleddet mellom skulpturene, som er historier fra de forskjellige tidene. De skal være i bronse, og de skal festes på promenaden og på bygninger rundt. Så gratulerer nok en gang med dagen, og tusen takk for meg og for oss. Jeg vet ikke om du vil legge. Jeg lurer på hvorfor jeg ikke sier noe, så er det fordi jeg er litt genert. Og det er derfor jeg jobber mer visuelt og i det stille med skulptur. For meg, som Odin sier, jeg har jobbet mest med hav, og det er også da min stemme og mitt bidrag til dere og Honningsvåg og kommunen. Jeg vil si at det har vært en ære å få lov å ha vært med på dette prosjektet, og at jeg synes de som har godkjent disse tingene og villet være med på å gjennomføre det, er tøffe. Og så vil jeg fortelle en liten hyggelig ting. Da jeg sto og jobbet nede i Sjøgata, så kom det et turistpar forbi, og de sto i en time og fulgte med på da vi satte opp skulpturen. Og de sa for en by som satser på, som setter opp tre sånne skulpturer, dere må være veldig stolte. Og det synes jeg er ganske flott. Og det synes jeg er noe av misjonen da, at vi kan få et sånt resultat av besøkene. Og så må vi ikke glemme å nyte dem selv også. Tusen takk! Takk til Odin og Line. Den som kjenner Odin vet at nå var han usedvanlig kort. Tesøring å være. Odin er for øvrig vokst opp i Lofoten, så han kjenner nå Nord-Norge godt. Så han tåler at vi fleiper litt med han. Han er jo blitt litt av storfamilien, det vil si at det har han i kosten og i logiet. Da er vi kommet over til den første som skal forestå avdukninga av hav. Altså den som representerer nåtid. Odin har så vidt vært inne på at det er en linje imellom vedkommende og den jobben hun skal gjøre. Hvis dere la merke til at han prater om de her damene og den beste mora til Åselil, så er det altså Åselil som skal stå for den avdukinga. Da, Åselil, skal du få lov å komme frem og si noen ord. Kunst i et samfunn er viktig for identitet og tilhørighet. Kunst er viktig i et samfunn som skal oppleves som meningsfylt. Ofte så hjelper kunsten oss å se hva tidligere tider har stått for. Skulpturen Hav skal hjelpe oss å se tida vi lever i nå. Kunst og kultur har en viktig betydning for reiselivet. Kunsten er med å styrke Nordkapp-regionen sin posisjon som attraktiv og et bærekraftig reisemål. For essensen i reiselivet er jo selve opplevelsen. Kunsten er med å forsterke denne opplevelsen gjennom at de besøkende og oss selv får en forståelse og en innsikt i vår kultur. Sjøgata er blitt en sånn opplevelse. Og gjennom skulpturene som bærer vår historie, er Sjøgata blitt noe helt unikt. Både for de tilreisende, men også vi som bor her. Sjøgata er fortellingen om våres identitet. Kjære Line og Odin, tusen takk for at det nettopp er dere som hjelper oss å uttrykke våres identitet, tilhørighet
og historie gjennom deres kunstverk. Jeg vet at dere har jobbet veldig, veldig mye med dette, og at det ligger veldig masse hardt arbeid bak. Mange et bilde vil bli tatt av skulpturen. Mange et barnebarn rundt om i verden vil få historien og fortellingen om det lille, charmerende fiskeværet vårt. Så tusen takk og gratulerer med dagen til dere og til hele Nordkapp-samfunnet. Takk skal du ha, Åse Lill. Og hun vil da forestå avduggingen på skulpturen Hav når vi ferdig her. Når det neste som skal avduke is, fortiden, jeg er ferdig med å si det han skal si. Og hva er mer naturlig enn at jeg gjør det selv? Det er liksom det enkleste. Det er vel ikke helt sånn. Men jeg har da vært like svanger med det her prosjektet som kunstner da. Og når jeg da ble spurt så synes jeg at det var hyggelig. Og som du ser, Tor Egil, så har jeg til og med manus med i dag. For det er om ikke jeg trenger å huske også dine replikker i dag. For det første så vil jeg takke kommunen som var så... Egentlig, og Line sa det selv, de som har vært med på det her, de har vært tøff. Og det har kommunen, de tok utfordringen når denne ideen kom. Og syntes det her hørte spennende ut. Og da snakker vi om fra den politiske ledelsen og i organisasjonen for øvrig. Det er mange som har gjort en god jobb her, nevnte han Leif Gustav, men det er mange på teknisk, og det er mange ellers, også på rådhuset, som har bidratt og stått på pinnen for å få det her til. Det er altså 10 år siden, som jeg kjente neste år, første gangen jeg traff han Odin. Det var oppe i stua hos han Knut Erik, han holdt på med høyet han Knut Erik. Og for dere som har sett høyet, så skjønner dere at han påtatt seg en svær oppgave. Han var ikke klar over det før han så han Knut Erik. Så sa han, det her har jeg påtatt meg noe, jeg er ikke sikker på om jeg klarer å fullføre. Men det er snart 10 år siden, Odin, det hadde nok vært verre i dag. Men det er altså tilfeldighetene av Knut Erik som er min nærmeste nabo, og som har følt meg i oppveksten. Det var han som... førte oss sammen, og nå blir jeg rørt. Og det her under arbeidet med bustene, eller busten, og filmfestival, senere, så fikk jeg jo, busten ble satt opp under filmfestival, så fikk jeg altså en arbeidsordre hos Odin, eller arbeids, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det for. Jeg fikk altså 10 sms'er. Det var 14 dager til denne skulle opp. Og den skulle stå på Storfjellet. Vi trodde det var bare å skrape bort grusen og sette den ned der. Det viste seg at der var det ikke fjell under. Så Storfjellet er en illusion, det er bare grus. I hvert fall så ble jeg svett. Jeg var næringssjef og trodde jeg måtte stå og støype det her. Så ringer Leif Gustav og sier han, Stig, nå skal du gjøre det du skal gjøre, vi skal støype. Og da kom bussen opp, og siden har vi holdt kontakten. Og det at jeg skal avdekke is, som har med fortid å gjøre, det er jeg egentlig glad for. For fortid er egentlig enkel å forholde seg til. Nåtid er mye vanskeligere. De her ordene er fortid med det som jeg har sagt her. Fortid er noe helt annet. Nåtid blir fortid så snart den dukker opp. Uten noen som helst tilknytning til kunstnerne, så sier man jo også at nå er du blitt så gammel at fremtiden ligger bak deg. Men så lunefull er egentlig ikke fortiden. Det er bare levd liv som havner på det altre. Så kommer den personlige delen. For de her skulpturene skal stå i evig tid. For meg og mine, så blir de
et symbol på mange ting. Våres historie, krigen som tok fra oss alle de visuelle inntrykkene fra nettopp fortiden. De her skal symbolisere også vår stolthet. Ikke over ei øy med stein, men de menneskene som omgir oss. Så vil de også samla symbolisere den fremtiden som kommer. Og det er sikkert derfor jeg skriker, for jeg tror den blir jævlig travel. Så gratulerer med dagen. Da går vi av duken.
Takk til Ariel Thomas. Og så har vi også en yngre skårsett på venstre siden som også skal ta. Så vil det komme en markering at med loshytta, når man står på det punktet der, så vil man se alle de her tre figurene samtidig. Og Noden kunne sikkert ha sagt mye om det, men vi, så god tid har vi ikke. Dere har selvfølgelig skjønt at det betyr mye for meg det her. Så da trekker jeg bare i snora, så avduker vi